Hei, velkommen. Vi skal nå filme en normal dag for oss. Har regget til karavanen på dollar og snutt på Ramsman Camping. Rett ved siden av Petters cabbywagon Spacebar. Naboen stepper opp med grillskøp mot selveste broiler. Jeg har 800 brennere og bobbel bakas. For størst grill, gjør meg vild. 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 Og dere to han, dere har en engang grill. Naboen stepper opp med grillskudd mot selveste broiler. Jeg har 800 brennere og dobbelt bakast. For størst grill, gjør meg vild. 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 Dere kan, dere har en engang grill. That's right. Jeg tror ikke du får det til. Fuck, jeg tror du skulle over der. For det er gutt her, sommer og sol. For det er gutt. Som Mira, og har skjarte febersvei. Vil du bli kongen denne sommeren, må du slutte å være klein. Toppen, svetten, dansere. Jeg har mer trendy enn silikone. Ja, Salini som henger med kremen. Som Paradise Petter og resten av gjengen. Sleng på deg, en boks med voks. 14 kilo botox, fytt i Hollywood og synger der litt kjendiskoks. Og er du hypp på et ligg, men du ikke er digg, er det no stress. For klokka fire sender Kare Boy og Narne felles sms. Ser du forskjell på Negakan og Dolly Duck lookalikes? Eksept et par kilo pupp. Og for alle som har barnehageplass som et problem, har Jan Thomas ledig barnehageplass og ripper veien 31. For det er gutt her, sommer og sol. Og du er streit om og vi finner det leste på bord. Let's go.
bli kommersiell. Utlever deg på GoFell eller hjemme hos IC. Og hør før du dør, er du hypp på en skandal og sak i medias klør. Som Tone Idol, Melodi Grand Prix. Skal vi danse, jenta mi, hva det du vil bli? Tenkte Pia og løp, og ringte til Jan Thomas som sa oh my god. Men jenta mi, en rosa kjole er ikke nok. Gjør noe med jeg er drastisk som støvla. Og kommet av et kott, tragisk og